Hei, det er Lysglimt i Alliansen. Så jeg er så utrolig stolt av å ha vært med og pushe at Fremskrittspartiet har vedtatt at omskjæring skal stoppes. Det er en kjempebragd av Fremskrittspartiet. Jeg er så stolt av Fremskrittspartiet, og jeg er veldig stolt av mitt bidrag til dette. Jeg har jo laget mange videoer, og jeg har holdt en demonstrasjon utenfor Fremskrittspartiets årsmøte, så det selvfølgelig har det bidratt til at Fremskrittspartiet vedtok at omskjæring skal slutte i Norge. Men det har jo blitt en voldsom kontrovers rundt dette. Det har vært skrik og hyl fra masse grupper, og det er noe som nå alle må ta stilling til. Og det er klart at det store problemet i Norge nå er den voldsomme muslimske innvandringen, som gjør at det er flere tusen guttebarn hvert år, muslimer, som omskjæres. Det er en håndfull jøder i den jødiske minoriteten. Det er noen amerikanere, det er noen sørkoreanere. Men det er klart at muslimene er det største problemet, men det er ikke de som er mest høyrøstet og lager mest bråk rundt dette her. Det er helt klart jødene. Altså, omskjæring er svineri, uansett hvem det er som gjør det, uansett hvordan det gjøres, om det er med små jenter, eller om det er med små gutter, eller hva det er, det må slutte. Det er en norsk, nå står vi opp for norske, sunne norske verdier, og står opp for å passe på barna, og dette må de bare slutte med, sånn er det, ferdig snakket, det er ikke noe å snakke om. Og det, de andre partiene kommer til å følge etter, og dette skal vi ha slutt på. Men jødene og Israel har da laget et voldsomt bråk, og jeg har fått vite at dette har vært oppe til diskusjon på høyeste hold i Israel. Altså høyeste hold. Altså de ser det som et angrep på dem. Det er det ikke. Det handler om å beskytte barna for det første, og for det andre så er det først og fremst. Så dette her hadde jeg lagt stille veldig lenge, men det kom opp nå med Fremskrittspartiet først og fremst på grunn av muslimene som driver med dette svineriet med omskjæring. Men jødene reagerer da sterkest, og det som har skjedd nå er da at Fremskrittspartiet sender en delegasjon. De sender Espen Tangen, som jobber for Sylvi Listhaug, som er hennes assistent. De sender han ned til Israel nå for å liksom forklare da, og hva det er som skjer. Og de har blitt kalt inn på teppa, den israelske ambassadøren, og det er mosaisk trosamfunn, og masse bråk, så da skal han ned der. Men det han kommer til å gjøre er jo da, vi har jo sett at ledelsen i Fremskrittspartiet, de sier jo det at de skal ikke implementere dette her. De kommer bare til å ignorere det. Altså, ledelsen i Fremskrittspartiet ignorerer medlemmenes vedtak. Altså, det er så hårreisende, og de sier da, ja, det er ikke en del av regjeringsforklaringen. Så de har på en måte sine metoder da, bare pushe dette her unna, for de skjønner på en måte hvor mektige disse kreftene som påvirker dem og blir kalt inn på teppet og så videre er da. Så Espen Tangen drar jo ned der, ikke for å fortelle stolt som Fremskrittspartimann at Fremskrittspartiets medlemmer har vedtatt at vi skal jobbe mot omskjæring. Nei, han drar ned der for å fortelle at, ja, de har vedtatt det, men det kommer ikke til å bli noe. Det kommer ikke til å skje noe. Vi kommer ikke til å jobbe med dette her. Hva slags parti er det? Altså, denne videoen retter jeg egentlig til Fremskrittspartiets medlemmer. Hvordan kan dere finne dere i dette her? At ledelsen sier at nei, dette skal vi ikke gjøre noe med. Altså, nå har grasrota, partiet, medlemmene stått opp og virkelig hatt ryggrad og sagt noe som basert på norske verdier. Og sagt at dette vil vi ikke ha. Og så sier ledelsen, som er køks og sellouts og globalister og bare svin, de sier, nei, dette skal vi ikke jobbe med. Og så sender de folk da til Israel for å fortelle da at, for å tråkke på dere rett og slett, spytte dere i ansiktet. Ledelsen i FRP sender FRP-folk til Israel for å si at vi i ledelsen, vi kommer ikke til å implementere det som medlemmene har sagt. Altså, det er så jævlig.